Så til svensk politikk, for i Sverige frykter de etablerte partiet at en 30 år gammel politiker skal komme inn i den svenske riksdagen med sitt parti Sverigedemokraterna. Partiet, som mener islam er en trussel mot Sverige, er i frammarsj og kan hamne på vippen i riksdagen. Så ser det ut. Ja, inngangen din. Ja, vi kan gå inn her. I en kjeller på hemmelig sted har Sveriges nye politiske stjerne kontor. Kom inn da. Kaffesugne. Jimmy Åkesson og Sverigedemokraterna er inne i riksdagen på de siste partimålingene. Partiprogrammet kaller han nasjonalistisk, og innvandringsmotstand er den aller viktigste saken. Mange av de problemer som vi har i dag i Sverige, sosiale problemer, men også økonomiske problemer, og problem med segregation och arbetslöshet och utanförskap och sånt, det beror på att invandringen har varit för stor på för kort tid och vi har inte kunnat ta hand om de som har kommit till det svenska samhället. Och därför så måste vi ha en kraftig begränsning av invandring. När många bara sviker och vissa andra ljuger och nästan alla säljer vad som helst för att få makt. Jimmy Åkesson från Sør-Sverige är bara 30 år. Partiet er like ungt og var lenge preget av rene nynazister. Nå er Sverigedemokraterna dressert av Åkesson, men står fortsatt til høyre for både Fremskrittspartiet og Dansk Folkeparti. Parallelt med bilbranner og hærverk gjort av innvandrerungdom i sommer og høst, har Sverigedemokraterna økt oppslutningen til rundt 6%. Partiet påstår i tillegg at islam er en trussel mot Sverige. I takt med att den muslimska minoriteten växer i samma fart som de senaste 30-40 åren så kommer vi inte längre om inom överskådlig tid att ha en halv miljon muslimer i Sverige utan flera miljoner muslimer. Och ju fler som ingår i den här minoriteten desto svårare att få det svenska samhället att stoppa de här kraven från den muslimska minoriteten. I en av Stockholms moskéer möter vi Anna Vara. En av flere unge svenske muslimer som nå tar til motmæle mot Sverigedemokraterna. Hun reagerer sterkt på anklagene om at det skal finnes en plan om å ta over Sverige. Jeg tenker at det er veldig polariserende bild der man lyfter ut muslimer til at man aldri kunne være en del av samhället, hvilket ikke er sant. Liksom. Det er åpenbart så er muslimer, veldig mange muslimer, veldig integrert i samhället og bidrar veldig mye til et bedre samhälle i Sverige. Vi er på vei til Rinkeby utenfor Stockholm. Riksdagskandidaten Jonas Åkerlund fra Sverigedemokraterna er med, etter at vi har utfordret partiet til å være med til en innvandrerbydel. Sverigedemokraten ville aldri bodd her. Ja, det er klart jeg skulle kjenne meg veldig fremmende her. Plus at jeg vet jo at det er så mye også vold og støk her, og det er jeg jo ikke heller interessert av. Ja, vet du det? Har du statistikk på det? Ja, det rekker at du leser tidningen så ser du at det er så. Som flere andre forsteder til svenske byer har Rinkeby en innvandrerandel opp mot 90%. Sverigedemokraterna går inn for å tvangsbosette nye innvandrere andre steder. Hvis jeg utfordrer deg nå til å gå bort til noen av menneskene her og fortelle hva du står for, gjør du det? Nei, det gjør jeg ikke. Hvorfor ikke det? Derfor at det var en helt onødig provokasjon. Derfor at de skulle jo aldri tro at den bild de har fått av meg er felaktig og det jeg sier om meg selv er riktig. Noen vil kalle deg feig som ikke vil snakke med noen av menneskene. Ja, det, kan, det får de gjøre av i så fall da. Det bryr jeg meg ikke et dugg om. Jeg tycker at det er helt onødigt at utsette meg for mer risker enn hva jeg redan gjør. Hva er du redd for her nå, å bli banket opp? Det hender jo veldig ofte at folk blir mishandlede. Hvorfor skal man ta den risken? Om 10 måneder er det valg, og den svenske riksdagen kan for første gang få et innvandrerfientlig nasjonalistisk parti. Jimmy Åkesson og Sverigedemokraterna kan få mer enn 10 representanter og spille en vesentlig rolle. Ikke bare kan Sverigedemokraterna komme inn her i riksdagen, de kan også havne på vippen mellom de rødgrønne og de borgerlige. Det blir veldig interessant, og det er jo en debatt som raser just nu veldig mye i Sverige. Hvem som kan tenke seg å samarbeide med oss, og hvem vi kan tenke oss å samarbeide med, og så der. Og det blir en veldig interessant situasjon. Men Mona Sahlin og den rødgrønne koalisjonen sier nei til et hvert samarbeid. De kan bare få innflytende om noe av de andre partiene vil gi dem det. Og her liter jeg på at alle partier i svensk riksdag kommer til å si nei. Då får vi hitta lösningar över blockgränserna. Allt är viktigare än
att någonsin ge Sverigedemokraterna inflytande. Men med verdensvant velkleddhet og veltalenhet lar ikke Jimmy Åkesson seg stoppe. Han skal bli størst i Sverige. Ja, hvordan den nye riksdagen ser ut i Sverige, det vet vi altså etter 19. september neste år.